Ludvig Nilsen. Og jeg er oppe her efter segern i lopp 8. Ja du, Ludde, det var resolutt til spets. Ja, det var det. Jeg trodde jeg skulle ha mulighet på det, så jeg satset på det. Det var ingen konstigheter alls over vegen. Det var Østre som var oppe og forsøkte lite. Ja, nei, men jeg ville holde hardt tempo, for jeg kjente sist på området at hun hadde fart i kroppen. Og da hadde jeg doble springspor og fikk kanonstart, men så stod de stille der, så da ble det galopp. Ja, han gikk jo unna verkligen reelt. Det var vel noen krafter kvar med? Ja, da, det var det. Grattis. Takk.